hvorfor snakker vi så mye om den russiske sentralbankens aktiva som ble frosset ned i noen sånne clearinghouses i Belgia og andre steder? I Belgia, og det er jo fordi at det her klareringshuset ligger jo i Belgia. Hva heter det igjen? Du, det vet jeg ikke. Ja, jeg vet det egentlig. Og det er jo ganske mye penger, så det er 140 milliarder euro, altså 1400 milliarder norske kroner. Det er penger det også. Og det er jo den russiske stat sine penger, det er ingen som er uenig i. Og så er det jo internasjonale spilleregler, så det skal ganske mye til før man beslaglegger. Det finnes ingen unntak på dette, det er ikke sånn det skal ganske mye til. Jo, det er gjort. Man tok for eksempel midlene til Afghanistan når Taliban tok makta. Fordi at man definerte det som en terrororganisasjon. Og så tror jeg også det er en vei rundt hvis du er i krig, altså den type ting. Nei, så britene hadde Tysklands gull i London under 2. verdenskrig, og de beslagla ikke den tyske sentralbankens aktiva under 2. verdenskrig med Hitler på toppen, så dette det er ganske på kanten det vi forsøker å gjøre her. Da. Det er ganske på kanten. Det man har gjort allerede, det er at man har tatt avkastningen av de her 1400 milliardene norske kroner, og bruker det som delfinansiering av hjelpa til Ukraina. Og det antar jeg handler om at avkastningen har en annen juridisk status enn selve hovedstolen. Ja, for da er man i alle fall på en eller annen måte i en gråzone som kan diskuteres. Og grunnen til at dette er aktuelt, det er jo fordi at det koster veldig mye penger å drive krigen i Ukraina. Og så er jo amerikanerne ikke interessert i å betale noe lenger, og gjør det jo ikke. Så vi er ferdig med å gå tom for ikke sant, saken at krigen i Ukraina... Ja, men det er så enkelt som at nå har amerikanerne tatt opp våpenleveransene, men vi er nødt til å betale. Ja. Tidligere så kom det her gratis, men nå er det sånn ingen gratis skoler, ingen no free lunch. Nei, den krigen koster 120 milliarder dollar i året, det er slakteregninga. Det er det kommer til å koste minimum, men la oss si 120 milliarder dollar. Amerikanerne skal ha betalt for dette nå. Ingen europeere har penger i den skalaen. Da måtte Europa vært utgjort av land med økonomi som Norge, og det er det ingen som har råd til. Nei, og det har vi jo snakket om tidligere, at det står egentlig ganske dårlig til. Det er liksom noen nordiske land, og så er det Tyskland som har gjeldskapasitet. Britene nesten konkurs. Frankrike står ikke særlig mye bedre til der. Italia, akkurat det samme. Altså, de europeiske stormaktene har ikke pengene for å holde den butikken her i gang. Nei, og da blir det jo interessant å se på de 1400 milliardene. Ja, for saken er jo det at ikke sant, da den såkalte Biden pipeline vasket ut i juli, altså for at Biden tok og bevilget penger som fortsatte å flyte fram i 6 måneder fremover, altså juli så tar det slutt. Fra første halvdel til andre halvdel av 2025 så falt finansieringen av Ukrainas krigsinnsats med 51%. Det er liksom å falle ut for et stup. Så vi aner ikke hvordan vi skal finansiere krigen for selv til neste år. Og samtidig så ser vi at... Nå snakker man vel om at rett og slett er tomt i den ukrainske statskassen en gang i vinter, februar-mars. Så det haster jo litt der. Det haster, og det finnes ingen andre penger. Men da må man jo spørre seg, Ola, ikke sant, at saken er at det at du har penger, og det at jeg trenger penger, det burde ikke være min primære motiv for å ekspropriere deg. Altså, det at jeg trenger penger, der er penger, og det er det som er logikken i dette. Det er ingen grad av rettferdighetstenkning eller rettstenkning eller rimelighetstenkning. Det er bare det at vi trenger penger, og der er penger. Hvordan får vi tak i dem? Ja, og du kan jo si at det ligger en rettferdighetstenking i det faktum at det var russerne som angrep Ukraina. De har helt åpenbart bombet det landet. Ja, men det er ikke sånn spillereglene funker. Jeg vet det, men det er jo et moralsk argument. Men det moralske argumentet... Men det er ikke et juridisk argument. Nei, og du kommer til å tape den saken, og det er det som skjer, ikke sant? Er det at de forsøkte å skvise fram dette i København på EU-møtet. Plutselig så ble Tyskland, som hadde vært veldig pådriver for dette, ble ganske skeptiske. Og så kommer han der, hva heter han der godgutten som er statsminister i Belgia? Bart de Wever. Bart. Han var jo redd for å sitte igjen med regning alene, så han sa at det her er jo helt uaktuelt, med mindre noen andres garanterer, sa han. Ja, men plutselig, nok, jeg fikk tilbake håp på menneskeheten, altså
statsleder som snakker med klare ord om noen ting som faktisk sant, og så sier han, nummer 1, i EU så har vi hoppet bok over et spørsmål som litt viktig for oss da. Dette lovlig? Og vi vil gjerne se de juridiske betenkninger, for vi ikke sikre på om dette lovlig. Det ikke lovlig. Nummer 2, hvorfor det sånn at dere bare skal gå etter aktiva som i Belgia? Det aktiva i mange andre land også. Inkludert i USA. Så hvis dette her så lovlig og det så greit, hvorfor tar vi ikke hvorfor la oss lage skikkelig støttepakke til Ukraina, så tar vi alt sammen i andre land også. Og nummer 3, vi vil at det skal være kollektivt ansvar for dette. At dersom det må betales tilbake, så skal alle betale tilbake. Og det jo 2 årsaker til det hvis du i Belgia, tenker jeg. Det ene jo at det himla mye penger. Og siden det belgisk lov og rett som gjelder, så det jo sannsynligvis ganske lett å lage et resonemang som ender opp med at det den belgiske staten som hefter for det her. Ja. Men dette mye penger, ikke sant? Det snakk om at når det 1000 milliarder kroner. Det veldig mye penger. Ja. Og Belgia ikke et veldig stort land. Nei. Og det andre jo at det jo ikke helt usannsynlig at russerne kan finne på å bli veldig sur. Tror du? Når noen har rappet alle pengene deres. Ja. Det nok lettere å håndtere for USA, i så fall, enn for Belgia. Ja, men for saken at hvis vi skal bare ta og kjøre ned på båndlinjen her, at nummer 1, vi vet det ulovlig, vi vet at vi sannsynligvis vil tape, vi vet at Russland kommer til å saksøke oss, og vi sannsynligvis vil tape. Så da har vi 2 alternativer. Enten så må man kollektivisere dette på en eller annen sånn mystisk måte, som litt vrient, for det så mange som ikke vil ha en bit av den kaka, så du kan ikke kollektivisere det, og så kan noen si at nei, det ikke vi med på, men og så må andre ta mer og sånne ting. Nei, det kommer det ikke. Så EUs gullidé at dette må skrives inn i fredstraktaten, altså at det punkt i fredstraktaten der Russland aksepterer at vi har beslaglagt deres midler til å betale for gjenoppbygging av Ukraina. Og det et veldig håpefullt scenario på grunn av at Russland kommer aldri til å skrive under på noe sånt. På grunn av at det jo et signal til verden at dere kan stjele greiene våre. Pluss at du aksepterer selvsagt skyld. Nettopp. Så det kommer de aldri til å gjøre. Det som overrasker meg mest at ikke Norge skriker nei til dette. Fordi at det et annet land som også har masse penger i disse clearinghousene, og det Norge. Og for Norge jo... Men før du kommer dit, for det det neste, vil jeg tenke da. Ja. For det handler jo om grunnleggende sett tilliten til det internasjonale pengesystemet. Ja. Og det kan jo være dårlig stemning mellom land, men hvis flyten av penger, oppbevaring av ulike aktiva og assets, hvis det blir situasjonsbestemt, og at det holder med at jeg liker ikke det, så jeg bør rappe alle pengene dine, så jo det en helt annen verden. For alle. Ja, dette kan ta knekken på veldig mye av troverdigheten for EUs Europa som et sted hvor andre land kan deponere sine penger. Du jo gal hvis du har pengene dine i Europa. Hvis man kan begynne å stjele, så det jo mye lurere å ha det et sted hvor man ikke stjeler. Riktig, og det jo lurt av Europa å ha regler som gjør det at man tiltrekker seg kapital, rett og slett for at det skaper aktivitet. Ja, men det ikke den type ledere vi har i Europa da. Og det andre, det jo et norsk perspektiv. Vi har jo som kjent 20 000 milliarder i aktiva plassert rundt forbi verden. Ja. Det jo ikke helt uproblematisk av ren egeninteresse for Norge å åpne en dør som handler om at nå kan andre begynne å forsyne seg av de her pengene bare for at de ikke liker hva vi driver på med. Hvor mange kriger har vi vært involvert i uten FN-mandat i det siste, liksom? Saken at vi sier, nei, men dette et sånt, vi skal lage et veldig spesifikt kasus der det lov til å ekspropriere Russland på grunn av at de førte ankerkrig. Ja, du mener sånn som USA gjorde mot Irak? Nei. Eller mener du sånn som vi gjorde da vi bombet Libya? Nei. Ikke sånn. Bare deg, ikke meg. Men jeg kan se et enkelt scenario der, for dette jo ikke drevet av uretten, dette drevet av finansieringsbehovet. Jeg kan tenke meg at man kan oppkonstruere en sak mot Norge, som vi jo ikke militært sterke og ikke veldig viktige, vi bare jævlig rike. Det å rive ned den pansra jernringen rundt sentralbankens aktiva, gale, Mathias! Men vi styres av svært ukloke mennesker med lite fantasi. Det andre som det har vært interessant å diskutere, for det gikk jo en sånn
nå jo den parkert. Altså Stoltenberg og Støre sa jo i Stortinget at det er helt uaktuelt at Norge skal garantere for det her. Men det var jo en snakkis. Og det var jo en sak som man underholdt eller snakket høyt om og i det norske etablerte politiske miljøet. Altså, vi kan jo garantere for 1400 milliarder. Ja, Eller deler av regningen sammen med andre. Men dette er hva som skjer når du får et ordskifte der man har utdefinert hele høyresiden og veldig mye av intelligensen i samfunnet, så blir det hjemme alene-fest. Skal vi pisse vekk oljefondet på? Jeg bare minner om, Høyre var jo for det her. Ja, men hva plasserer du Høyre på høyresiden? Ja, Høyre er jo et høyreparti. De har fått ny leder, definitivt på venstresiden. Ok. Nei, men for Jonas var jo, vi glemte å si det, Jonas var jo en liten tur og ga at var det 30 milliarder til regnskogsfond. Ja. Så penger de brenner i lomma på dem, og får bli kvitt oljefondet. Men da har du altså to variabler da, som i mitt hode tar det veldig imot at Norge bør garantere for rapping av russiske penger, altså, bortsett fra at det ikke er lov. Det er noe at det river jo legaliteten rundt våre egne enorme interesser i at det er lov og rett som styrer våre aktiver i utlandet. Og det neste spørsmålet, hvis du bare ser bort fra hva det her potensielt kan koste, altså til og med i Norge er jo 1400 milliarder ganske mye penger. Det er sånn 2/3 statsbudsjett. Så det er jo 10 000 av kroner per hode. Men så er vi jo også et lite land, langt mot nord. Vi har felles grense med Russland. Russland forsvinner ikke. Tror du at det også er en del av ligninga, eller i hvert fall burde ha vært en del av ligninga, at kanskje bør ikke Norge gå fremst i det toget der? Jeg mener jo det, men det toget har gått for at Norge er jo nå i ferd med å bli nummer 1 numero uno sponsor av en stedfortrederkrig krig mot nabolandet vårt Russland. Etter at amerikanerne trakk seg, så er det Norge og Tyskland som er i tett på å finansiere dette. Og la oss tenke litt da. Si at russerne har mistet 1 million mann i denne krigen. Det er mulig at de kommer til å være i stand til å trekke en linje mellom de to punktene om hvem som betalte for det, og deres egne tap, og at de kan finne på å gi oss noe av skylda for det. Det er helt uproblematisk så lenge amerikanerne står som en 500 kilos gorilla bak Norge. Da kan vi være veldig prinsippfaste. Men hva om amerikanerne trekker seg ut av Europa og sier dere må vi er fokusert på Kina, Europa får dere ordne selv. Da kan vi komme i en veldig vanskelig situasjon på grunn av dette. Og det andre som jeg tok også leste en økonom som sa at problemet med det å drive med litt sånn akrobatikk for å bemektige seg den russiske sentralbankens aktiva, for tanken er at man skal bruke disse pengene som kausjon for lån, så man skal skape et glavalag. Men som han sa, at det disse folka ikke har tenkt på er at dersom Russland saksøker, og dette er nå på rettsprosessen, så kommer temaet på avkastningen, om det var legalt, også til å være et punkt. Det er også en gråsonesak. Det er ikke sikkert at vi vil vinne en sak på at da vi beslagla avkastningen av russiske aktiva til å gi til Ukraina. Det var også en moralsk greie som alle var enige i, men om det er juridisk gangbart, det er også svært uklart. Så den regningen, i tillegg til at man kan bli tvunget til å betale straff, altså at man får bot på toppen av det hele, og det vil jo være en sånn utrivelig avslutning på Ukraina-krigen, at europeerne må gå med duket nakke og gullriksmark til Moskva for å betale dem. Det vil ikke ta seg bra ut. Da. Hvem er det som styrer oss? Forferdelig scenario, men i forlengelsen av det, jeg ble egentlig veldig glad når jeg så at Jens hadde sagt i Stortinget at det var helt uaktuelt. Ja, men han forstår dette med en gang. Jo, men så da hadde vi liksom punktert debatten, det var ferdig, det var ingenting mer å diskutere. Så leste jeg et intervju med en høytstående europeisk tjenestemann, som sa at det hadde aldri vært på tapeten at Norge skulle være med på det her, for det her var noen ting som, hvis det skulle gjøres, så var det EU som skulle gjøre det som EU, altså enten er vi innenfor, eller så er vi utenfor. De hadde ikke et legalt rammeverk for å liksom invitere utenforstående land inn i det der, så det bildet man satt igjen med, det var jo på sett og vis at vi hadde prøvd å komme oss inn for å være med å ta en del av den her ja, og den sammenheng så vil jeg gjerne kaka. Si det at
Men hva tror du? Det sannsynlig? Det var aldri et mål for meg å date Sydney Sweeney, og det vil jeg gjerne ta nå med en gang, at det var utenkelig. Jeg ville ikke date Sydney Sweeney om hun hadde ringt, fordi hun ikke norsk, og dette veldig viktig. Altså. Bullshit, så hvis Norge hadde tilbudt seg å dekke regninger, klart de hadde sagt ja, det prinsippfast i etterkant. Sagt at det ikke nok penger til dette. Hvis rike onkel hadde kommet og liksom, fiskerbonden med høy promille hadde åpnet lommeboka foran EU, tror du at de ikke hadde tatt penger? Selvfølgelig hadde de det. Men ramlet det fordi at man ikke ble enig internt, eller ramlet det fordi at man rett og slett ikke har pengene? Ja, det har jo ikke ramlet helt enda, men jeg tror at det kommer til å ramle. For det jeg hører at tyskerne har begynt å bli urolige for om dette lovlig og om det klokt. Og Belgia har jo gravd seg ned på dette. Så jeg tror at ikke dette kommer i havn. Mens det jeg hører fra norske politiske myndigheter at det kommer til å skje. For det de gjorde, ikke sant, det jo sånn, ja. Ikke sant, det man gjorde var, og det sånn som man ofte gjør i Europa, å si liksom at dette allerede avklart. Dette kommer til å skje. Vi har allerede bestemt oss, vi kommer til å ta disse aktivene, og den som sier imot ikke på wrong side of history og sånne ting. Men dette tredje gangen at de forsøker å skape en tilstrekkelig panisk atmosfære til å få det vedtatt, og så ikke se så nøye på forarbeidene. Men det gikk ikke denne gangen heller. Jeg tror ikke at det kommer til å skje, for dette kan knekke hele banksektoren. Og selv om ikke Luxembourg og Belgia og Sveits liksom tungvektere i EU, så det land som faktisk har ganske ålreit pick-up i Berlin. Berlin lytter til dem. Det Frankrike det gjør ikke det. Men Berlin lytter til dem, og jeg tror ikke at dette kommer til å komme i havn, fordi når man tenker tanken til ende og ser hvor ille dette kan komme til å gå, allting da prisgitt at russerne må signere på den stiplede linjen i en fredsavtale med Ukraina, samtidig som at jeg ikke tror at amerikanerne kommer til å gå til tredje verdenskrig for at Europa skal slippe å betale disse pengene til Russland. Men det betyr jo at hvis du medlem av Venstre og har et intenst ønske om at Norge skal igjen få mulighet til å garantere for de her 1400 milliardene, ja, beslaglagte russiske assets som skal sendes til Ukraina, ja, så ikke alt håp ut. Alt håp ikke ute for Venstre. Du så jo at så den legeringstollen som EU tok også. Hva egentlig vitsen med EØS-avtalen? Jeg trodde at det var for handel. Jeg ble veldig overrasket. Jeg ville jo trodd at norsk eksport av metall ville dekkes av den. Ja, det der synes jeg veldig rart. Og det to ting som, for det første, det viser seg at det ikke en toll, det en minstepris på toppen av en kvote, som gjør det litt mer håndterbart. Men det EU har gjort, det tenker jeg, det å skyte en skikkelig rakett inn i EØS-samarbeidet. Ja, ikke sant? For vi har jo vært så greie hele... For det der jo nå en usikkerhet som skapt, som ingen egentlig trodde var der. Og så det jo en annen artig observasjon, og det at islendingene, de har jo også smeltverk. Ja. Og utsatt for akkurat det samme. Ja, de jo fly forbanna. Ja, men selvfølgelig på grunn av utenriksminister Espen Barth Eide sto jo fanken meg på NRK og sa at dette kommer til å gå bra. Islendingene sier vi kommer ikke å skrive under sikkerhetsavtaler eller noen ting. Altså, det her, sånn behandler man ikke sine venner. Nei, det gjør man ikke. Men Norge sier egentlig ikke det. Vi sier at det her vi uenige, og så har statsministeren snakket med Ursula. Ursula sier at, i hvert fall ifølge statsministeren, at det her et engangstilfelle. Jeg har ikke til å gjøre det igjen. Og dessuten så gjelder det ikke på aluminium. Og det det heller ingen planer om. Så det en veldig ulik tilnærming i Norge og Island, der islendingene sier fra. Vi gjør det egentlig ikke. Ja, men akkurat i det tilfellet så jeg enig med regjeringen. Jeg tror det veldig lite å hente på å true EU. Så det ikke bjeff-bit. Altså hvis vi skal gjøre noe, så gjør det, ikke tru med å gjøre det. Og sagt at det en uvennlig handling fra EU, kjempeselvmål fra deres side. Norge har vært en utrolig grei pengekran for dem, og vi har finansiert det, vi hjalp dem med gass, vi hjalp med Ukraina, vi betaler masse for å få markedstilgang, og de ønsker å belønne oss på denne måten. Det veldig dårlig gjort. Ja, men jeg tror det uklokt for dem også. Det er bare venstrefolk som ser dette som et argument for norsk EU-medlemskap. Alle andre tenker jo at
det var det en jækla utrivelig ting å gjøre. Altså at de besvarer vennlighet med fiendeskap. Det er jo ikke et salgspoeng for å melde oss inn da. Og så er jo den tilbakeforliggende årsaken, det er jo at Europas grønne sprang og påfølgende energipolitikk har jo presset prisene på energi sky high, som igjen betyr at den delen av europeisk industri som fremdeles holder på med dette her, og det er jo ikke så mye, er liksom helt på pottekanten. Og så dumper kineserne metallene sine i Europa på toppen av det hele, og så er de nødt til å innføre... Vet du hva jeg hadde gjort hvis jeg var statsminister? I en sånn situasjon? Hvis jeg hadde sittet, så hadde det blitt vedlikeholdsarbeidet på rørledningene i Norge. Kanskje vi ble nødt til å stoppe eksport kanskje i 4-5 dager eller noe sånt. Det var det ville vært det hele. Og så kunne de bare sett hvor avhengig de er av oss. Det kan vi gjøre. Det er ikke en fiendtlig handling eller noe, men bare at vi må litt maintenance på rørenettet som gjør det umulig for oss å kunne eksportere i en liten periode. Se hvordan det går. Tviler jeg på at Norge kommer til å gjøre. Nei, jeg styrer ikke landet. Og det er ikke, men jeg kan jo ikke forstå liksom, at disse her tjommene i EU som er så opptatt av liksom, rørledninger til Aserbajdsjan og sånne ting, i stedet for å komme seg til Arktis. Altså bygge rørledninger opp. Det er store gassreservoarer i nord. Ja, tenk på det. Det er jo, nå er Norge den klart største eksportøren, eller vi er den største kilden til det europeiske gassmarkedet, som er det klart viktigste delen av energimarkedet deres. Det er sånn som 2000 terawatt, eller avsindig energimengde. En tredjedel av all gass kommer fra Norge. Det er rørgass, som betyr at det er billig, og så betyr det at den gassen har ingen andre kjøpere, for at du kan ikke sende rørgass noen annen plass enn der røret går, naturlig nok. Alternativet, da må du bygge LNG-fabrikker, som er den type det vi har på Melkøya, frysende gassen over på båt, skipper det ut i verden. Og det er jo som du sier, det er massevis av gass i Barentshavet. Det er Stockmann, ikke sant? Ja, det er jo på russisk side, altså det er jo hakket mer krevende, vil jeg ha sagt. Litt vertikal drilling og sånn, vet du. Ja. Vi har jo felles utvinning av gassressursene under delelinja. Ja, eller i hvert fall en avtale om hvordan man skal håndtere det hvis man finner og utvikler felles ressurser. Men poenget er jo at det er jo ingen som leter etter gass i Barentshavet fordi at du blir ikke kvitt den. Enten må du bygge et gassrør sørover, eller så må du bygge en ny LNG-fabrikk, koster 100 milliarder og tar 10 år. Så folk leter etter olje, for det får du ut. Ikke sant? Ja, men saken at de er villige til å strekke disse kablene gjennom Svartehavet. Hvorfor ikke være litt forutseende og strekke den nordover? Og det er jo det som er så absurd. Fordi at her sitter vi da, verdens vennligste demokrati i Europa, med europeiske ressurser som er viktige, og som kommer til å være viktige i generasjoner fremover. Altså, hvorfor satser man ikke her, i stedet for at man bygger rørledninger til diktatur alle andre steder enn i Russland? Ja, og i en ekstremt brennbar geopolitisk zone. Jeg kan se for meg scenarier der en rørledning gjennom Svartehavet ikke kommer til å være farbar. Ja, det har jo skjedd før at rørledninger har gått i lufta. Ja, nettopp, ikke sant? Så det å legge det på havbunnen oppover langs i Norskehavet burde jo være no-brainer, men nei. Og vi er ganske langt nord, så du har Åsta Hansten ligger jo rett ut for Lofoten og Vesterålen. Jeg vet. Så du skal egentlig bare rundt Troms og Finnmarkskysten, så er det der. Ja, dette er jo ikke nok et stykke, men dette er også infrastruktur som du har helt rett i, at vil gi avkastning ikke i 6 måneder eller 10 år. Dette er 50-årsperspektiv, så det er verdt å gjøre det. Og for dem som er opptatt av miljø og klima, så er det jo sånn at prosessen med å fryse ned naturgass og lage LNG av den, veldig energikrevende. Jamfør Snøhvit, ikke sant? Så nå skal det elektrifiseres. Massevis av energi, men det er jo egentlig en kjempestor fryser. Og så må du igjen bruke energi når du regassifiserer det i andre enden, altså etter du har kjørt deg på de her store båtene som egentlig er en termos inn på en terminal, du regassifiserer, også en prosess. Så du taper en anselig mengde energi, og det slipper du når du har rør. Så det er både billigere, mer miljøvennlig og klimavennlig,
Ja, men dette jo liksom som å transportere vann gjennom å gjøre det om til damp, og så gjøre det om til vann igjen. Det en idiotisk måte å transportere vann på. Ikke sant? Ja, i hvert fall hvis du har alternativ, så vil du gjerne... Ja. Nei, det er mange ting som kunne vært bedre her i verden. Du, vi snakket litt sånn tangerende på det. Har du fått med deg at det plutselig så begynner man å snakke fred i Ukraina nå igjen? Det har vært i de siste 2 dagene. Det dukket opp noe tilsynelatende, i alle fall noen lekkasjer. Noen meldinger som hadde gått litt sånn hist og pist, og så finnes det visst nok nå en 28-punkts fredsplan. Witkoff-planen, ja. Som amerikanerne driver og mekker på sammen med russerne. Europa virker veldig urolig, så jeg så Kaja Kallas var ute i går og sa at det blir ingen fred i Ukraina uten at Europa konsultert. Altså Ingen bryr seg om hva Kaja Kallas måtte mene. Utenriksminister fra Estland, hvor mange millioner som bor der? Jo, men det som var bare hoppe over det da, altså, vi har jo også snakket om det tidligere, men ta det europeiske selvbildet, ikke sant? Altså, det her jo gamle stormakter hver for seg, og hver for seg så har de jo hatt fra tid til annen noen form for verdensimperium, ikke sant? Både britene og franskmennene og tyskerne og delvis italienerne. Og så plutselig så driver amerikanerne og mekker fred i bakgården vår med vår nabo, Russland. Og så det knallharde kravet fra unionen. Det at det blir ikke noe fred uten at man konsulterer oss først. Altså man tror det ikke at vi... Altså, det har åpenbart jekket ned forventningsnivået litt, da, for det ikke sånn at vi skal definere den lenger. Det ikke sånn at vi skal bestemme noen ting av det her, men om ikke annet, vi skal i hvert fall være på kopi på e-posten, på den traktaten som skal skrives under. Ja, men sånn at, ikke sant, disse 28 punktene, tror du at europeiske ledere vet hva disse punktene Jeg vet ikke hva det Nei, men for saken at amerikanerne informerer dem ikke i det hele tatt. Og så det, ikke sant, det 3 variabler her. Det ene politisk krise i Kiev. Det andre og det på grunn av korrupsjonsskandalen. Korrupsjonsskandalen, militær krise ved fronten, tap av Pokrovsk, og at flere andre frontsavsnitt i ferd med å kollapse. Og det tredje diplomatisk krise, der vi ikke vet hvem som står bak dette fredsinitiativet. Altså, vi vet ikke. Det Trump? Det Putin? Det i det hele tatt konsultert? Dette rogue actors? Dette Witkoff har jo annonsert at han kommer til å levere inn avgangstegnet sitt i januar. Dette siste terningkast fra Witkoff, at han har bare samlet sammen allting som man blir enige om å prate om da Putin og Trump treffer hverandre i Alaska, og hengt på noen andre ornamenter? I alle fall det jeg har sett og det jeg har hørt, virker som at de 28 punktene bærer preg av USAs interesser og Russlands interesser og ingen andres interesser. Som jo problematisk all den tid. Dette angår jo Ukraina i noen grad siden. Mest dem og sekundært selvsagt Europa da. Men grunnen til at jeg tror at det kommer så mye luft, at det har fått så jævla vind bak dette man frykter at Zelenskyj kan komme til å falle over den korrupsjonsskandalen. Kan du dra oss gjennom hva det som skjedde? Hva var det som ble funnet? Nei, historien, sånn som jeg har fått med meg, jo også litt lenger. Så en del vil jo huske at det ukrainske parlamentet kjørte gjennom noe sånn veldig rask lovgivning tidligere i år. Og det den lovgivningen gjorde, det var jo å ta bort uavhengigheten til 2 antikorrupsjonsbyrå. Ja. Og det gjorde jo igjen at det ble store protester i Ukraina. Altså det her likte ikke ukrainerne. Nei. Og det jo fordi at de vet at landet er så korrupt. Og selv i krig så de opptatt av at makta skal kontrolleres. Ja, så klikket jo EU i vinkel. Det første gang. Så klikket EU i vinkel. Og sa liksom, dette går ikke, kan du bare plystre etter? Dere kommer aldri til å bli medlem hvis dere skal holde på den måten. Ja, så snudde jo Zelenskyj 180 grader. Det var gjort på en ettermiddag. Og så sikret man da fortsatt uavhengighet for de her 2 byråene. Og så går det jo noen måneder, og så dukker jo denne saken opp. Og det som saken, det jo knyttet til energisektoren og det ukrainske atomkraftselskapet. Atomkraft i Ukraina kjempestort.
Og de har jo blant annet Europas største atomkraftverk I Zaporizjzja. Som jo under russisk okkupasjon. Som russisk okkupasjon, og Tsjernobyl, for den som husker det, ligger også I Ukraina. Har du noen gang vært ved? Nei. Jeg var ved, jeg jo en annen type turist enn deg, så jeg data en svensk jente da jeg var mye yngre enn I dag, og så var vi I Litauen, og det var da jeg forstod at dette forholdet ikke kom til å gå, for jeg sa, vet hva? Du ville til Tsjernobyl. Vi drar til Ignalina. Ignalina var da det største atomkraftverket I Europa. 18 reaktorer! Hvem har ikke lyst til å dra og se på 18 reaktorer? Ikke svenske Ingalill, kanskje? Nei, svenske dama var veldig lite interessert. Hun ville drikke liksom macchiato på brolagte stedplasser I Riga og sånne ting. Men jeg har vært på det finske atomkraftverket Luisa. Ja, var det fint? Kjempefint. Det russisk teknologi bygd på 70-tallet. Jeg jo fascinert av atomkraftverk. Det som var veldig morsomt, det jo at når du ser... Det Simpson ikke, som har han atomkraftverksdirektøren som bestandig ond. Ja. Altså på Luisa så var det hans, det visst nok karikert av Fred Olsen, det noen som... det det? Ja, ja. Men uansett da, I Luisa den gangen så var det hun som var atomkraftverksdirektør, helt strøken. Det jo så styrt, de produserer der borte, så de hadde jo en statsminister som også var ganske strøken der borte. Og veldig godt kledd, og så langt fra stereotypen av en atomkraftverkdirektør som jeg tror det mulig å komme. Men vel, nok om det. Det som I alle fall hadde skjedd I Ukraina, det var jo at de hadde laget noen kickbacks og noen greier. Størrelsesorden 1 milliard, da. Penger som var tatt av bordet og som var skyfflet inn I et hvitvaskingsskjema, og så strekker det her seg helt inn I de innerste sirklene. Ja. Helt inn I regjeringen. I den private kretsen rundt Zelenskyj, så det skvalper opp mot hans sko, akkurat dette her. Ja, så det her jo, han ene der har jo vært en gammel forretningspartner av Zelenskyj. Han rakk å stikke av. Ja, og han har jo Zelenskyj hatt selskaper sammen med. Ja, så har de hadde jo der produksjonsselskapet sammen før han ble president. De kjenner hverandre veldig, veldig godt. Så har jo både justisministeren og energiministeren fått fyken, og så det jo en god del folk som arrestert, og det her har de jobbet med lenge. De har vist tusenvis av timer med teip, altså de har avlyttet leiligheter. Og så tror jeg at ukrainerne ekstra forbanna, fordi det her ikke bare, altså korrupsjon jo forferdelig utgangspunktet, men her jo settingen at det massevis av penger, og mye av det jo indirekte eller direkte donert fra Vesten, blant annet Norge. Og så driver russerne og bomber energiinfrastrukturen deres, så kraftlinjene forsvinner, og strømmen forsvinner, og det utkoblinger, og det kaldt, og det jævlig. Og det her jo liksom syretesten på å klare å stå I krig, da. Og så ser du at det her jævlene, unnskyld uttrykket, stikker pengene I egen lomme, I stedet for å sørge for at transformatorer blir bygd opp, kraftledninger blir trukket, reaktorene blir holdt I drift. Ja, for dette ikke teoretisk, det finnes ikke en familie I Ukraina som ikke direkte berørt av denne krigen, som har mistet noen, som har mistet noe. Så det her defineres med god grunn som høyforræderi. Så det tror jeg gjør at de ekstra forbanna, og det jo det som liksom den store katastrofen. Og det at de fikk muligheten til å stikke av også, de ble ikke arrestert, men at de kom seg ut av landet. Og hvis du hiver på, sånn som nå helt åpenbart skjer, da, hvis du da hiver på bitte lite grann konspirasjonsteorier. Og det det mye av I Kiev nå, jeg snakker med ukrainske venner, og det ikke grenser for hva de tror som på disse båndene. Altså. Ja, men du kan jo trekke et resonemang som handler om hvorfor det var så jævla viktig for regjeringen å få stengt av de her 2 uavhengige antikorrupsjonsbyråene I sommer. Kan det være at det var tilstrekkelig med folk med makt som skjønte og visste at det begynte å brenne under føtterne deres, så men her det jo også her var det preemptive strike, ikke sant? Ja, men det også, man kan jo ha mer vennlig lesning. Så det her kan jo, altså hadde jo ikke vært krig, og hadde det vært et normalt land, så det jo ingen president eller regjeringsapparat som berger noe som I nærheten av det her. Nei, men ikke sant, konspirasjonen vil ha det til at det umulig å ha den graden av korrupsjon, for de har ikke stjålet millioner, de har stjålet milliarder. Ja.
og at det på en eller annen måte går helt til topps, så var i alle fall det jeg snakket med ukrainske venner, at de tror at på en eller annen måte så har dette gått helt til topps. Det er jeg ikke så sikker på. En mer vennlig lesning vil jo være at Zelenskyj ser at en korrupsjonsskandale er det verste som kan skje i forhold til giverviljen i Europa, og at uansett korrupsjon vil finne sted av og til, men vi kan ikke ha de nyhetene, ikke nå, vi har ikke råd til det nå, og at han ønsket bare å skru ned volumet på akkurat den, på grunn av at ting er for alvorlig på slagmarken. For det som har skjedd nå, og det er jo at de har mistet byen Pokrovsk, og så er det 4 andre byer som er under nå operasjonell omslutning, altså at russerne har bukta begge endene, og at ukrainerne må enten bestemme seg for å kjempe til siste mann, eller å trekke seg tilbake. Og det ser ut som at vi velger den strategien som de har valgt hele veien, Bakhmut Avdika, at de kommer til å kjempe til siste mann. Og da kommer det så, og det ser ut som at det ikke går veldig bra for Ukraina. Nå mistet 200 kvadratkilometer på 3 dager, det er ikke bra i krigens regnskap. Men vi begynte jo denne samtalen med en spekulasjon rundt denne 28-punktsplanen. Ja. Altså det har jo dukket opp fredsinitiativ fra tid til annen. Det var ikke så lenge siden forrige gang heller. Nei. Det gikk jo ikke. Nei. Uavhengig av hva som står i disse punktene, altså det som har kommet ut, som er registrert, er jo litt sånn, du må gi fra Donbass, du er nødt til å, altså ukrainerne må får ganske sterke begrensninger på hva de kan ha militær slagkraft. Redusere hæren, ikke ha offensive våpen. Og så er det et åpent spørsmål i hvilken grad USA og Europa blir invitert inn til å underskrive en sikkerhetsgaranti, aner jeg ikke. Det kommer ikke til å bli noen sikkerhetsgarantier, det er bare sånne journalister, tror jeg. Men det er jo et rammeverk rundt en fred som vi i Europa kommer til å være veldig misfornøyd med. Det er ikke en rettferdig fred, men tror du likevel da, gitt omstendighetene og dynamikken, at noe sånt kan komme til å skje? Men liksom så vidt jeg forstår de 28 punktene, så peker det i retning av en finlandisering av Ukraina. Altså at du vil få et Ukraina med dramatisk redusert utenrikspolitisk selvråderett, som vil integreres i den eurasiske unionen og inngå i den russiske økonomien. Så ikke noe EU-medlemskap? EU-medlemskap er i beste fall teoretisk. Både Russland og USA er tilhengere av et EU-medlemskap for Ukraina, men er EU i stand til å ta inn Ukraina i den tilstanden det er nå? La det være klart at Bulgaria og Romania anses for å være en tabbe at de ble tatt inn for tidlig. De hadde ikke nådd et høyt nok nivå av integrering og etterfølgelse av traktatgrunnlaget til at de burde kommet inn. Men man så at det begynte å blåse opp en motvilje mot kandidaturene, så jeg intervjuet en som hadde vært involvert på EU-siden, som sa at de ble brakt inn som vask før regnet. Altså tanken om at de hang på tørkestativ, og de var ikke helt tørre, men det kom til å regne, så vi tok dem inn. Det kommer man ikke til å gjøre igjen, og Ukraina er milevis unna å oppnå de København-kriteriene for innmelding i EU. Jeg kan godt se for meg scenario at det ender opp i en sånn nesten tyrkisk purgatorium i skjærsilden i svært, svært lang tid. De kommer ikke til å få et EU-medlemskap mer eller mindre over natta. Og det er det som også irriterer nå. Ikke sant? Zelenskyj dro nettopp til Frankrike midt oppi dette og signerte en avtale for å kjøpe en drøss med Rafale-jagerfly. Men hvem skal betale for dem da? Han har ikke tenkt å betale for dem. Ja, hvem er det som skal betale for dem? Franskmennene vil ha betalt for dem på samme måte som amerikanerne. Ja, hvem er det som... Det er en bullshit-deal. Den kommer ikke til å skje. Det er ingen som kommer til å levere flere hundre Rafale-fly til Ukraina, for det finnes ikke penger til å betale for dem. Det er en dyr ting. Og det er jo det som irriterer enkelte med Zelenskyj, mangelen på realisme. Altså at han vaker rundt med ting som ikke kommer til å skje, og er uvillig til å forholde seg til realitetene. Og det er nok det Wittkopf forsøker å få ukrainerne til å gjøre nå, til å tvinge dem til å erkjenne at dette er så bra som det blir. Men, som du helt riktig påpeker, og som Kaja Kallas også har rett i, er at dette er ikke akseptabelt for europeerne. Og jeg tipper at europeerne kommer til å gi Zelenskyj nok ryggrad til å stå imot. Med mindre naturligvis at denne korrupsjonsskandalen faktisk kommer inn i stua for han, og da kommer han til å falle.
Det sies at man allerede har sendt utsendinger til London til tidligere hærsjef Zaluzjny, som den sannsynlige arvtageren hvis det kommer til å bli et ureglementert maktskifte i Kiev. Så det rister ordentlig i Kiev nå, samtidig som at fronten det står veldig dårlig til nå, og man kommer til et punkt at dersom ting revner, så kan de komme til å tape veldig store landområder, på grunn av at russerne i ferd med å bryte gjennom deres aller siste forsvarslinje, og etter det det bare steppe.